Ja, det all mulig grunn til å ha behandlingsoptimisme når det gjelder alvorlige personlighetsproblemer. Det vanskelig å behandle, men det går, og det har vi vist. Ja, jeg gikk jo et tiår fra å være da den lærerne advarte andre foreldre mot å la barna deres leke med, og kom på Ullevål for nå 10 år siden. Og var en av de såkalte vanskelige pasientene som tidligere ikke fikk hjelp. Etter 3 år så gikk jeg ut av behandlingsopplegget uten å lenger møte diagnosekriteriene. Så Sigmund har jo helt rett i at det er vanskelig, det er tungt, men det er også verdt det. Så i dag lever jeg et liv som er langt forbi hva jeg trodde var mulig. Boka er skrevet for alle fagfolk i psykisk helsevern, altså privatpraktiserende terapeuter, spesielt kanskje innenfor institusjoner som distriktspsykiatriske senter, men også med sterk relevans når det gjelder rusfeltet, spiseforstyrrelser, barnevernsinstitusjoner, ikke minst. Når jeg begynte behandling, så var verden enten eller. Jeg var et virvar fastlåst på en berg- og dalbane med bind for øynene, og jeg ante ikke hvor neste sving skulle ta meg hen. Men altså, i individualterapien så kunne vi sammen begynne å nøste litt opp i hva det som egentlig skjer her. Mens i gruppeterapien så ble jeg møtt. Og jeg ble på en måte avkledd litt. Hva er det jeg driver med? Og gjennom å se andre, komme med innspill til andre mennesker, så kunne jeg også se litt mine egne litt spesielle tolkninger av verden. Det var tolkninger jeg hadde bygd opp gjennom et helt liv som var rett ut fra de forutsetningene jeg hadde, men som ikke gjorde meg så veldig godt i hverdagslivet. Men psykoedukasjonen, det var jo der det hele startet. Og der kunne man få en, i hvert fall en intellektuell forståelse av hva som egentlig skjer. Men da i individual og gruppe så blir det mer real time, her og nå, hva som egentlig skjedde denne gangen og neste gang. Dette med å ha et program som er etablert, den enkelte terapeut skal ikke finne opp krutt på nytt, og noe som holder over tid, og hvor man kan si til klientene at nå har du på en måte kommet hit, og her skal du nå være. Så for meg så ble Ullevål, eller behandlingsopplegget, den trygge hjembanen jeg ikke hadde opplevd før i livet. Et sted hvor man stilte opp, selv når jeg da gjentatte ganger utfordret tillit, gjentatte ganger ikke møtte opp, hvor andre tidligere da hadde gitt opp. Så nå fikk jo jeg utfordret ideen om at ingen ville ha meg. Jeg fikk utfordret ideen om at jeg var ubrukelig. I stedet så ble jeg da tatt litt på at ja, men vi er her for deg. Du må bare bruke det. Og det setter i gang en del indre prosesser når mennesker er der for deg, når du egentlig fortjener det minst.